Så jeg forstår aldri noe av det der gift for tredje gang med hverandre, så har du ikke hvor mange ganger, altså folk forandrer seg ikke så mye heller. Så, nei, det har jeg aldri forstått. Det er ferdig, og det er akkurat som, det er nesten en sånn sorg i livet, er den avstand som blir med det menneske du har ligget så tett inntil, hatt ditt eget språk med, og det er jo, det er jo jævla trist da. Jeg har sett det naken, er det ikke en låt, unge frarige låter eller noe som bare dukker opp i her nå? Ja, er det, det er ikke noe sånn på at man har vært så intime, og så er det, ja, jeg fikk liksom gåsehud, så tenker jeg at du går liksom for å være så intim, liksom på at her har du hele kroppen min og meg og alt, og så to dager etterpå, nei, nå har du ikke nei. Tilgang til hverken intellektet mitt eller kroppen min. Det er helt riktig. Det er veldig rart. Jeg har, man, nesten, det er jo en egen sånn type, jeg har ikke noe ord for dem, det er en egen sånn, slags skam eller sorg i møte med hvor du i øynene sier vi kjenner hverandre egentlig, så går det fint på det, eller? Ja, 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 jeg begynte ny jobb, åh, så hyggelig, ikke sant? Så tenker jeg, ja, men vi snakker noen som to naboer, liksom. Vi har delt alt, vi har grått sammen, og vi har delt kroppsvesker, altså hva faen. Så det er jo, jeg synes det, det Tore har bemerkelsesverdig lite åpen for disse rare vare sidene ved disse tingene. Han er som en sånn der, sånn som mange damer tror menn er, sånn er han. Ja, altså på en måte veldig lite reflekterende over i etterkant, liksom. Ja, veldig. Så det er bare on to the next one. Ja, ja. Mens jeg er den følsomme unge elskeren. Du ser bak, altså, du har jo sett, det er to typer her. Det er en som ser bakover og prøver liksom å gi fornuft og mening av fortiden, mens den andre er sånn, ok, hvordan kan jeg bruke fortiden til å forbedre fremtiden? Sånn, ja, ja, ja. Jeg forstår meg ikke på han. Jeg tror han, ja, det er et arbeid, det er et pågående arbeid med Tore, og få han til å åpne seg, for det er noe som ikke stemmer med han. Det er liksom det der, egentlig pitchen til den serien der, sånn, jeg skal bare knekke Tore Sagen i sesong 4, så har jeg en plan. Det er en sånn ekstrem lang ark da. Det har vært ganske rått hvis du hadde planlagt det. Det vokste på meg i forbindelse med første sesong, at det er faen han der, den nøtten der, nå skal jeg knekke. Ja, ja, men jeg kan skjønne at det er fristende nøtt å slå høl på. For han er en fascinerende type, det, så man blir gal av noen ganger, liksom, fordi du har så mye å komme, og når man går inn på klingen så er det så lite. Er du, husker du, liksom, det, når det var du som oppdaget den kjappe replikken hans i radioresepsjonen, tok du den ganske tidlig, altså, ja. Her er det et eller annet. Jeg hørte at han var en jævla smart fyr som ser verden på en litt annen måte enn alle andre hele tiden. Så det likte jeg veldig, veldig godt. Han skulle egentlig være tekniker, han var jo tekniker for Kyrre på P3. Han var liksom, jeg husker han spurte, når jeg begynte P3, så spurte han meg om musikken til programmene sine. Og så ble vel Steinar og Bjarte fra P3-målen til samme Tore, og så skulle de lage et eller annet sammen. Jeg tror det var litt sånn, vi har lyst til å lage et eller annet, da har du et godt eksempel på, kan ikke vi bare lage noe, det blir bra. Ja, det er riktig. Det som er litt den hemmeligheten i den trioen der, at det er på en måte Bjarte som er den ambisjøse, det er han som pusher på, det er han som lanserer ting, det er han som vil at vi skal gå videre med nye ting. Mm. Det er han virker liksom så, som en sånn, en litt sånn nervøs stakker som er kjempeheldig å få lov til å være de to morsomme guttene, men han er en mye sterkere motor under panser enn det man ser da. Mm.